da var det en glede for meg, Ivar Helmersen, å ønske deg velkommen til denne sendingen. Det er fra Perlen, Mandal. Vi er i et studie i Matteus 24, og dette er program nummer 6. Og vi er kommet så langt at vi skal i denne sendingen begynne med vers 36, og det gjør vi i Jesu navn, Matteus 24, 36. Men den dag og time kjenner ingen, ikke engang himmelenes engler, men bare min far. Vi leser videre her. Så kommer det disse versene som vi skal se litt på i sendingen her. Og som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. For like som de, i dagene før vannflommen, åt og drakk, tok til ekte og ble gitt til ekte, helt til den dag da Noa gikk inn i arken. Og så står det, og de visste ikke, det skal vi legge merke til det uttrykket, de visste ikke av det før vannflommen kom, og tok dem alle. Dette tok dem alle er også nødvendig å understreke. Tok dem alle, slik skal det også være når menneskesønnen kommer. Altså, Noah og vannflommen likestilles med menneskesønnens komme. Og så står det, da skal to menn være ute på marken. Den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. To kvinner skal male på samme kvern. Den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. Våk derfor, for dere vet ikke hva dag deres Herre kommer. Men det skjønner dere, at dersom husbonden visste hva for en nattevakt tyven kom i, så ville han våke og ikke la han bryte inn i sitt hus. Vær derfor beredt, dere også, for menneskesønnen kommer i den time dere ikke tenker. Jeg tror vi stanser der. Nå kunne vi ha lest dette samme i Lukas 17, er det der det samme blir tatt med, for der er det en liten interessant nyanse der. Skal vi se om. Da begynner jo dette i kapittel 17 i Lukas, og vers 34. Jeg sier dere, den natt, legg merke til hvis du sammenligner Matteus, og her så ser du at det er en nyanse i det som sies, den natt skal to være i en seng. Den ene skal bli tatt med, den andre skal bli latt tilbake. To kvinner skal male på den samme kvern. Den ene skal bli tatt med, men den andre skal bli latt tilbake. To skal være ute på marka, den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. Så se, her nevnes det tre grupper. I Matteus nevnes det to grupper. Og i vers 37 så er det at disiplene da tar til ordet og sier til Jesus, «Hvor, Herre?» Han sa til dem, «Hvor åslet er, der skal ørnene samles.» Du som har fulgt med i denne serien, du har sett, vi har sett på flere sider i Matteus 24, som underbygger denne tanken at den teksten, i den tekstsammenheng hvor den står, taler om menigheten
eller taler om at menigheten er fraværende, og at det gjelder en spesiell tid som kalles for trengselstiden. Og som vi leser om i Daniel kapittel 9, det siste verset, om en uke som skal Antikrist stå fram og inngå en pakt med Israel der, og midten av uken så skal han, pakten bli brutt. Og vi vet Jesus i Matteus 24 refererer nettopp til Daniel, og sier han, nå dere leser det som profeten Daniel har talt om, og så videre. Og vi har sett på flere sider her, og vi har nå kommet til dette at en skal bli tatt med, og en skal bli latt tilbake. Og dette skal vi se litt nærmere på. Du er sikkert, du som kjenner litt til dette som har med det profetiske ord å gjøre, du er sikkert ikke uviten om at dette blir anvendt og brukt på menighetens bortrykkelse. Og det kan vi, ja, for det er en veldig vekkende tekst nettopp på dette å kunne være rede. Men altså når du leser tekstsammenhengen, så legger jeg merke til at her er det snakk om menneskesønnens komme. Og når vi da leser den åpenbaring som Paulus fikk, han som er menighetens, eller hedningenes apostel, og som underviser menigheten, han taler om bortrykkelsen første gang i Tessalonikerbrevet kapittel 4, ifra vers 13 der, hvor han sier at han ønsker at, ikke at tessalonikerne skulle være uvitende om de som var hensovet, altså de som var døde i troen på Jesus. Og så forteller han ting der, og så kommer han inn på det som har med at vi skal rykkes i skyer opp i luften for å møte Herren. Det er det første stedet hvor bortrykkelsen blir omtalt, for det at menigheten her i Matteus 24, så var menigheten enda ikke et faktum. Menigheten kom jo til efter at den hellige ånd kom, etter Jesu død og oppstandelse, og etter at den hellige ånd kom, så startet menighetens tid. Så her i Matteus 24, så har vi lest om forskjellige trekk som peker på det som har med Israel i trengselstiden. Og her så sammenlignes menneskesønnens komme med som det var på Noas i tid, Noas dager. Ikke sant? Vi leste i vers 37, og som Noas dager var, slik skal menneskesønnens komme være. Hadde vi sett på Lukas, så trekkes også Lot inn der. Og står det noe her som jeg synes får fram det poenget som jeg ønsket å understreke her. Like som de i dagene før vannflommen åt og drakk, tok til ekte og ble gitt til ekte. Det var jo ikke noe syndige handlinger det. Det var jo ikke noe negativt å gifte seg og bli gift. Det var ikke noe negativt å spise og drikke. Det var altså dagligdags sysler som mennesket til alle tider har gjort. Men det som var særtrekket og som er bemerkelsesverdig og som teksten får fram her, det var at de var ikke rede til vannflommen. De hørte forkynnelsen av Noah om vannflommen, men de var ikke rede. Det står helt til den dag Noah gikk inn i arken. Altså de holdt på med det samme hele tiden. Han hadde jo bygd de mangfoldige år på den arken, og han var rettferdighetens forkynner, og han hadde advart de at det kommer en vannflom. Men de ga ikke akt på det, og det står i vers 39, og de visste ikke. Det kom altså overraskende og brått av det før vannflommen kom og tok dem alle. Det der ordet tok dem alle, skal du se, har en betydning i det som jeg ønsker å understreke her. Slik skal det også være når menneskesønnen kommer. Menneskesønnens komme, hvis vi ser etter i Paulus sin undervisning, for det er jo han som er menighetens apostel, ikke sant? Eller hedningenes apostel, det er han som underviser menigheten. Tenk på hva Jesus sa når han snakket om at den hellige ånd skulle komme, så sa han at han skal ta mitt, og så skal han forkynne dere. Og de tilkommende ting skal han forkynne dere. Når du leser om Paulus, så står det en setning om Paulus i, jeg tror det er i Kolosserbrevet, at han var satt til å fullføre Guds ord. Så de kommende ting har vi nå fått nedfelt i Bibelen,
Og vi leser nå om de kommende ting knyttet til menneskesønnens komme. Paulus bruker ikke ordet, begrepet, uttrykket menneskesønnens komme i sine brever. Du finner det fraværende, så det er ikke der. Og det synes jeg forteller oss at det tales her i Matteus om tiden etter menighetens bortrykkelse, og før Jesus kommer synlig tilbake til Oljeberget, oppretter fredsriket, og menigheten er med han. Vi går tilbake til teksten, og så skal vi se på noe interessant her. De visste ikke av det før vannflommen kom og tok dem alle, slik skal det være når menneskesønn kommer, og så står det, da skal to menn være ute på marken. Den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. Blir tatt med, latt tilbake. To kvinner skal male på den samme kvernen, den ene blir tatt med, den andre blir latt tilbake. Hvem var det som ble tatt med på Noas tid? Jo, det her vi er inne på dette interessante. Her står det at en blir tatt med, en blir latt tilbake. Jo, de som ble tatt med ved vannflommen, det var jo de som var på utsiden av arken, ikke sant? Jo, like som de gikk på Noas tid, således skal det gå når menneskesønnen kommer, ja. Men hvem var det som ble latt tilbake? Jo, det var de sjelene som var i arken, Noah og hans familie. Hva skjedde med de? Jo, de gikk ut på en fornyet jord. Og det er det som det tales om her, de som blir latt tilbake, det er de som går inn i rikets tid. For du vet, når Jesus kommer tilbake i sin synlige tilbakekomst og skal dømme dem som ødelegger jorda, og som skal renske ut. Vi kan godt lese det. Det er litt interessant. I lignelsene i Matteus 13, så skal du se en interessant ting. Vi kunne ta tid kanskje og lest fra vers 36. Deretter lot, altså Matteus 13, 36. Deretter lot han folket dra bort, og gikk inn i huset, og hans disipler gikk til ham og sa, forklar oss lignelsen om ugresset i åkeren. Så får de forklaringen her. Han svarte og sa, den som sår det gode korn er menneskesønn, altså Jesus. Åkeren, det er verden. Og så det gode kornet, det er rikets barn. Ugresset, det er den ondes barn. Fienden som sådde det, ja, det er djevelen. Og så står det her, høsten er enden på denne tidsalder. Og hvem er høstfolkene? Jo, det er englene. Høstfolkene er englene. Vi har lest i åpenbaringen, der er det mye engler i virksomhet. Ikke sant? Men vi skal ikke ta tid til det. Likeså ugresset blir sanket sammen og opprent med ild. Slik skal det gå ved enden på denne tidsalder. Det vi leser i Matteus 24 der, en skal tas med, en skal bli latt tilbake, sammenlignes med når vannflommen kom. Slik er det når trengselen kommer, og Harmageddon og avslutten på denne tidshusholdningen på trengselstida. Så står det ved enden på denne tidsalder. Menneskesønnen skal sende ut sine engler. Og hva skal englene gjøre? Jo, de skal ikke sanke inn. Nei, men de skal sanke ut av hans rike alt som volder anstøt, og de som lever i lovløshet. Og de skal kaste dem i ildovnen, og der skal de gråte og skjære tenner. Da skal de rettferdige skinne som solen i sin fars rike. Den som har øre, han hører. Vel, du vet, la meg si en ting her. Du vet at ved bortrykkelsen så er det de troende som blir bortrykket, ikke sant? 1. Tessalonike 4, 13-18, 1. Korinterbrev kapittel 15, vers 51 og ut der. Men her leser vi at ved gjenkomsten så er det de vantroe som blir tatt bort fra jorda. Og det er jo det vi leser om i Matteus 24, en skal tas med og en skal bli latt tilbake. Vel,
Håper du får tak i tanken at dette går altså på dommen ved Harmageddon. For du vet, ved opprettelsen av tusenårsriket, så må det jo være noen mennesker som vil gå inn i tusenårsriket, i fysiske legemer, og som er blitt troende. For hør, ved starten av tusenårsriket, så vil det ikke være noen ugudelige. Nei, de blir tatt med i dommen. En blir tatt med, og en blir latt tilbake. De som blir latt tilbake er de som har blitt frelst i trengselstiden, og som har overlevd trengselstiden og ikke blitt martyrer. For det blir jo en masse martyrer da. Men de går inn i tusenårsriket. Det står at det blir bare få jordboere igjen i profeten Jesaja, tror jeg det står. Men altså, for å befolke tusenårsriket, så må det jo være mennesker i fysisk livet. Det kan ikke være menigheten selv, for de har fått herliggjort i legemer, og de har blitt englene lik, de tar ikke til ekte og gir ikke til ekte. Den tiden er da forbi for oss. Men det vil altså være mennesker som skal befolke jorda i tusenårsriket. Og det er de som vi leser om her. Og du skal høre det at her i Matteus, hvis vi hadde gått videre nå og lest i vers 45, hvem er den tro og klok tjener som hans herre skal sette over sine tjenestefolk for at han skal gi dem mat i rett tid? Og så når du leser, kommer ned til vers 48, dersom den onde tjener sier i sitt hjerte, altså den tro og kloke tjener og den onde tjener. Har du denne todelingen? En blir tatt med, en blir latt tilbake. En tro og klok tjener, en ond tjener. Men når du går over i Matteus 25, vi får se om vi kanskje skal ta en sending og gå litt inn og se litt også på det kapitlet. Men der møter vi jo fem uforstandige og fem kloke jomfruer, ikke sant? Du kjenner det? Og du møter når du leser videre der i vers 21 og 26 i Matteus 25, så leser vi, du gode og tro tjener, du onde og lat tjener. Ser du denne todelingen hele veien? En blir tatt med, en blir latt tilbake. Du leser om en tro og klok tjener, en ond tjener. Og du leser om gode jomfruer og kloke, uforstandige og kloke jomfruer. Og du leser om god og tro tjener, den onde og late tjener. Og så leser vi liksom gjetene skiller sauene fra geitene. Så du har denne todelingen hele veien. Og det som vi har sagt før, og som vi understreker igjen, det er at Matteus 24 og 25 tilhører en og samme tale. Så jeg tror kanskje vi vil i neste sending gå inn og se litt på det som har med Matteus 25 å gjøre. Men vi leste i parallellstedet i Lukas. For det er du sikkert klar over at disse tre evangeliene som kalles for synoptiske evangelier, altså de tar de samme fortellingene, men de forteller de nesten som du kan si, som øyenvitner. Du får litt forskjellig nyanse i hva de har observert når Jesus har talt, og som de har notert seg. Og når du har de parallelt, så utfyller de på en fin måte hverandre. Og her i Lukas 17, som også taler om dette, så vi, når vi leste det i begynnelsen av sendingen, at det var en nyanse der som ikke Matteus hadde tatt med. Og la oss bare se litt på den igjen, før vi runder av denne sendingen. Jeg synes sånne nyanser, de er med og beriker bibelstudiet. For det er ingenting i Bibelen som er tilfeldig. Og det er kanskje litt verdt å legge merke til at vers 32 der i Lukas 17, kom Lots hustru i hu. Den siden tok ikke Matteus med. Den som søker å vinne sitt liv skal miste det, og den som mister sitt liv skal bevare det. Og jeg sier dere, den natt skal
skal to være ute i hver en seng, og den ene blir tatt med, og den andre skal bli latt tilbake. To kvinner skal male på samme kvern, den ene skal bli tatt med, og den andre blir latt tilbake. To skal være ute på marken, den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. Jeg tror nok de har et poeng, de som får fram dette, at her er det forskjellige tider på døgnet, og som gjennom dette forteller at jorda opplever dette til forskjellige. De sier til Jesus at, du, Herre, hvor, Herre? Han sa til dem, hvor åslet er, der skal ørnene samles. Jeg tror det er bedre å oversette dette med hvor gribben er, skal ørnene samles. Og dette med åslet, det er noen som kan oversette det som der de, altså, legeme er. Ikke sant? Og jeg har notert meg her, der hvor de åndelige døde er, vil dommen komme. Så dette går altså på det som du leser i Åpenbaringen kapittel 19, om da Jesus kommer, og det blir et veldig måltid når alle disse fuglene kommer og spiser seg mett av kjøtt av hester og kjøtt av alt. Du kan lese det, et veldig kapittel der om Harmageddon. Og jeg tror dette sammenfaller nettopp med det. Vel, dette ble noen spredte trekk over det som går på den ene blir tatt med, og den andre blir latt tilbake. Når Harmageddon kommer, så blir den ene tatt med, og en skal tas med, altså av dommen. Og de som tas med, eller de som blir tatt, er å ligne med dem som blir drept. Så når du leser dette, så ser du det. De som lates tilbake, eller blir etterlatt, er å ligne med de som var i arken, ikke sant? Og de ble latt tilbake for å befolke jorda. Og det var det vi rakk å få med. Men som jeg pleier å si, at disse bibelbetraktningene her ser vi jo selvsagt ulikt. Det er forskjellige oppfatninger, og det er forskjellige måter å nærme seg disse tekstene på, og vi legger forskjellig i det. Og det må vi kunne leve med, for det er jo ikke vår rette forståelse og vår rette lære som frelser oss. Det er troen på Jesus og på Golgata. Jesus død og oppstandelse. Ja, Jesus sier jo det når han snakker om, eller Paulus når han snakker om bortrykkelsen, så sant dere tror at Jesus døde og stod opp igjen. Det er det som er selve grunnlaget. Du som ser på dette, og som har slått på, og som kanskje lurer på hva dette er, og kanskje du ikke er frelst, vi håper jo også å nå deg, vel, så er dette mindre viktig for deg. Det som er viktig for deg, det er at du må bli født på ny. Jeg ble født på ny. Vet du hvordan jeg ble født på ny? Jeg ble født på ny når jeg sa, Jesus, frels meg. Jeg anerkjente det Jesus gjorde på Golgata, at han gjorde det for meg, og at jeg var fortapt uten han. Så hvis du sier, Jesus, jeg vil bli frelst, ja, hva skjer da? Ja, da blir du frelst. Ja, visst blir du frelst. Ja, det skal ikke noe annet til. Du vet, Paulus får det så fint fram i Efesbrevet, av nåde er dere frelst. Det er ikke av dere selv, det er en Guds gave. Tenk det, du kan få lov å ta frelsen imot som en gave. Du vet, den som har sønnen, han har livet. La meg illustrere dette. Du ser denne papirlappen. Nå legger jeg den i Bibelen, og så legger jeg frem Bibelen. Hvor må jeg gå for å få papirlappen? Jo, sier du må jo gå til Bibelen, for det ligger jo i Bibelen. Ja, hva skjer nå når jeg har Bibelen? Ja, da har jeg papirlappen. Hvorfor det? Jo, for papirlappen er i Bibelen, jeg la jo den der. Nå har Gud gjort det slik at han har lagt det evige livet i sønnen. Og så sier han at den som har sønnen, han har livet. Har du Guds sønn? Ja, da har du livet. Da er du frelst, da er du født på ny, da er du et tempel for den hellige ånd, da er du gått over fra Satans makt og til Gud, da er du en ny skapning. Så når Jesus da kommer, hvem er det som blir med? De som har fått det til? Nei, nei, nei. De som tror på han som fikk det til. Ja, han fikk det til når han ropte ut der, fullbrakt, et veldig ord, fra Johannes 19:30. Det er fullbrakt. Da sonte Jesus all verdens synd, også din og min synd. Så det er fint. Tenk å få tilhøre Jesus. Tenk å være et Guds barn.
Dette enormt stort. Så vi ønsker deg velkommen i Guds familie. Gjennom at du mottar Jesus, så blir du født inn der. Så får du den hellige ånd som barnekårets ånd, og da du på vei til himmelens skjønne land. Du som ønsker å få dette på DVD, så kommer det en opplysning her på slutten, og du kan ta kontakt med meg, og så kan du få tilsendt det som du måtte ønske. Vel, da takker jeg Ivar Helmersen for at du har fulgt med, og ønsker deg alt godt i denne Jesu navn. Så får vi se om det lykkes, så skal vi da og bevege oss inn i Matteus 25 og se på det interessante kapitlet. Det er fortsatt Jesu endetidstale, og det er veldig viktig å kunne betrakte dette. I Jesu navn takker jeg for meg. Amen.